av Peter i den klare natt, mens menigheten ba, for Peter han var tatt. De tenkte vel som så, nå er alt håp forbi, mens Peter han sang, jeg er virkelig blitt fri. Han banka på ei dør der hvor menigheten ba. Han sa, det er Peter, tror du de ble glad? Men noen av dem sa, dette tror vi ikke på. Det går da ikke an at han er fri allerede nå. Mens Peter han banker på bønnehusets dør, så stiller jeg et spørsmål, ja, jeg bare spør. Var det enklere å komme ut fra fengselsvesenets bånd enn å komme inn på møte i menighetens ånd? Men Peter var tålmodig, han ventet til de kom. De sto der helt forskrekka i bønnemøtet som. Han rakte frem sin hånd og sa, venner, det er meg. Her i denne natta en engel viste seg. Falt av, og derfor er jeg fri. Engelen sa gå, og jeg frimodig gikk. Så nå står jeg her på trappa og mottar rare blikk. Og Jesus han er med alle dem utvalgt. Han kjenner hvert et hårstrå på den som han har kalt. Så om menigheten tviler og djevelen raser vindt, så er vi helt beskyttet. Gud har til oss smilt.